Hei så folkens, Rubrik her, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så skal vi ta en liten titt igjen på Dartcraft. Dette blir episode, eller del 2 av Dartcraft. Det var veldig mange som hadde lyst til å vite litt mer rundt den enchanting-delen i Dartcraft. Enchanting-delen i Dartcraft er for så vidt ganske stor, og det er veldig mange muligheter. Jeg tenkte vi skulle ta en liten titt på det. Litt sånn forskjellige ting. Som vi har kjent med, så får du en Force Infuser ved å bruke, skal vi se her. Nå skal jeg ta og hente fram, hvordan var det man gjorde det? Force Rod er det. En Force Rod, skal vi se, nå skal jeg hente ut den, sånn. Du bruker en Force Rod på en Obsidian Block, så får du en Force Infuser, og den må da ha strøm, som vi ser her, som vi da får via en Force Engine her, sånn på siden her. Du kan bare gå gjennom noe buildcraft-greier for å gi strøm her. Du kan også sette den rett ved siden av, det går helt, helt fint. I tillegg så har vi boka vår, som er en helt vanlig bok, som du kaster på bakken, og så høyreklikker du på den med Force-råden, så får du en Tier 1 Upgrade Tome, heter det. I tillegg så trenger du Force Gems, som da blir gjort om til Liquid Force her i Force Infuseren. Så, det første vi egentlig kan begynne med er å skaffe oss et crafting table. Skal vi gå og hente det her borte? Det feilet vi på. Skal vi se, da bare tar vi ut et nyttet, sånn. Så kan vi plassere den der. Ok, fjern deg. Yes! De tingene man kan bruke til å enchante med, er de tingene her. Man kan bruke claw, sugar, coal, flint, force flask, og så er det noen forskjellige også, som vi kommer til å ta en liten titt på. Du har også force pack, som jeg kommer til å snakke litt om veldig snart. Yes. Eller jeg kan faktisk, eller nei, ok. Så, det første med enchanting i force, nei, Dartcraft, er at du kan kun enchante Dartcraft tools. Altså, det vil si, skal vi se, det vil si force sword, force pickaxe, force shovel, force bow, force axe, og sånne type ting. Det vi kommer til å begynne med er å lage, skal vi se, der har vi en bug, ok? Det fikser vi ganske enkelt med at vi spawner inn sticks. Skal vi se, da var den buggen fiksa. Yes, vi begynner ganske enkelt med å lage et par pickaxer. Skal vi lage tre stykker, sånn. Så tar vi litt items herifra. Ta med alt vi. Yes. Da går vi inn her. Ok. Så, man putter først og fremst den itemen man skal enchante inn i midten. Legg merke til at vi nå kun har to plasser til å enchante på. Jo mer du enchanter, jo mer XP får du. Og jo høyere tier får den boka som man har inni her. Og da åpner flere plasser seg. Så vi kan ta en titt på sugar. Her står det speed. Så er det ganske naturlig at den gir en speed-effekt til pickaxen. Så hvis man putter en inn der, så vil man bare få en speed. Men hvis man putter inn to, så kan vi trykke go, så begynner den her å enchante. Da vil man få to speed. Ikke alle enchanting i Dartcraft kan stacke på den måten som det her. Og nå fikk vi en da en speed 2 pickaxe. Og ikke alle stacker på den måten som jeg sa. For eksempel grinding, her står det at du må ha tier 2 for å kunne enchante den. Og det stemmer, den kan vi ikke bruke enda. Vi kan ikke putte den her, fordi vi er ikke tier 2 enda. Du har for eksempel claw, som gir damage. Jeg er usikker på hvordan den vil oppføre seg, hvis du gir den på en pickaxe. Det vil ikke gå. Så det vi da skal gjøre er å lage et sverd. Skal vi se. Vi kan lage to sverd. Sånn. Nå skal vi se. Så er det også ganske naturlig å tro at denne stacker. Og det er jeg ganske sikker på at den gjør. Jeg vil tro at denne her gir da sharpness 2. Nei, den gir sharpness 4. Ok, så da skal vi prøve noe annet. Skal vi se. Hvis vi putter et sverd inni, og gir den en klo, da skal den antageligvis gi sharpness 2. Det gjorde den.
Ok, så en claw gir to levels av sharpness. Disse her vil jeg også tro stacker så langt du bare vil. Så det vil bety 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Du kan sikkert ha sharpness 16 på et sverd når du har den her fullt oppgradert. Jeg lurer på om jeg er nødt til å gå i game mode vanlig. Game mode vanlig, skjønner du? Nei, jeg har enda ikke oppgradert denne. Vi skal ta en titt på Cole. Den har heat. Ok. Så kan vi stacke den? Skal vi se om det hjelper. Jeg vil anta at dette her ikke hjelper. Fordi heat gjør sånn at ting du miner blir gjort om til altså stein med en gang. Vi skal ta og spawne inn noe diamond ore. Sånn. Kan vi sette ned det her. Skal vi se. Diamond ore vil antageligvis ikke funke, siden du kan ikke smelte diamond. Så vi tar ut litt iron i stedet. Jeg setter det oppå der da. Ok. Så, da har vi heat pickaxen vår. Yes. Og den har bare én heat. Så det går liksom ikke an å stacke heat, som dere ser. Yes. Ok. Men, hvis vi tar en ny force pickaxe, gir den heat, og gir den sukker, som er speed, skal vi se hva dette blir for noe. Jeg vil anta da at det blir en heat pickaxe med efficiency 1, vil jeg tro. Skal vi se nå? Ja, speed 1. Da vil den antageligvis mine fortere. Skal vi se? Og det gjør den. Mye fortere. Fantastisk. Skal vi se her. Ok, så nå har vi klart å enchante nok til å oppnå tier 2. Så da forstår dere også hvordan man faktisk oppgraderer ting. Vi skal ta og lage en... et par... hva er det det heter? Øks. Sånne der... sånne. Øks, ja. Fordi vi skal ta en liten titt på en enchant som så heter Lumberjack. Vi skal putte inn den. Og så skal vi se om vi får putta inn... skal vi se her. Ja, vi tar to speed. Og den. Skal vi se hva som skjer da. Nå ser du også at det tar enda lengre tid. Det tar mye lengre tid når du faktisk enchanter flere ting om gangen. Som du ser her. Det som er litt interessant med det her er at force login, den kan du ikke putte på et sverd. Du kan heller ikke putte den på en pickaxe. Så nå har vi en lumberjack axe med speed 2. Skal vi se. Der er det noe trær. Skal vi se om vi får løpet dit. Eller bare flytt. Skal vi se. Her er det noe trær. Skal vi ta en titt på de og se hva som skjer. Vanlig game mode. Ok, så her har vi vanlig pickaxe. Nei, axe. Helt vanlig. Ikke noe nytt. Ok. Da skal vi ta en titt på det treet her. Det ser fint ut. Da tar vi den andre øksa. Wow! Det var fint. Det gikk fort. Så her har vi da Lumberjack med en speed enchant. Den er veldig rask, og den miner, eller kutter ned hele treet på en gang. Veldig, veldig fin enchant, som du kan bare ha på øks. Skal vi se, game mode igjen. Ok, så vi skal ta en liten titt på flint. Har vi en pickaxe vi ikke har enchantet? Nei, det har vi ikke. Da skal vi lage et par pickaxer til. Da skal jeg vise deg to forskjellige typer enchants på en pickaxe. Sånn. Putter vi den inn der. Da skal vi putte flint. Vi tar tre flint. Skal vi se hva som skjer. Jeg er veldig sikker på at det bare blir én grinding. Og effekten av grinding kommer vi til å snart se på. Det er en veldig fin ting som vi skal ta og demonstrere her sånn. Bare vi slutter å ødelegge. Nurek er litt noob i dag, som dere ser. Skal vi se. Nå er den snart ferdig. Ok, da har vi grinding. Så, som du ser der, så stacka den ikke. Det hjelper ikke å ta
flere av flinten opp hverandre. Nå skal vi se. Dette fungerte veldig, veldig dårlig. Så, det var kanskje ikke som du trodde. Hvis dette er iron. Se på det der. Her får vi iron dust. Fantastisk. Pulverized iron. Yes, ok. Så da skal vi ta en liten titt på en annen enchant med pickaxen. Force pickaxe. Flint. Heat. Sugar. Ok, så det her må jo bli en fantastisk pickaxe. Hva tror du? Vi har grinding, som vil pulverise. Vi har heat, som vil smelte om til ingot. Og vi har speed, som vil gjøre hele greia mye raskere. Nå skal vi se om det her fungerer. En heat pickaxe med grinding og speed. Skal vi se. Tar ut litt diamond, og vi tar ut litt iron. Diamond og iron. Skal vi se. Woo! Rask er den, og effektiv. Skal vi se hva som skjer her. Niks og nada. Bare speed. Så, den fungerer akkurat som den skal, som du ser. Vi skal ta en liten titt på backpacken, eller baggen. Force pack. Som du ser, så har den bare 1, 2, 3, 4, 8 slots. Og det ser jo veldig, veldig dårlig ut. Hvem er det som ville laget en sånn bag når du driver og spiller med modpacks? Fordi masse andre modpacks har jo mange andre bedre bagger med opp til kanskje 20 slots. Ja, Dartcraft har en bag som du kan enchante i en Force Infuser. Og det du bruker til å enchante er rett og slett en Force Flask, som bruker da holding. Nå har vi tier 2, så du vil kanskje tro at vi kan bruke alle slotsene. Det vil antageligvis ikke hjelpe. Som du ser, så går det ikke an å trykke go. Vi fjerner den. Går fortsatt ikke an å trykke go. Men vi har jo tier 2. Ja, det stemmer. Tier 1 er bare baggen i seg selv. Det begynner å regne. Det misliker jeg. Rain off. Slutt, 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 slutt. Ja. Ja. Så, tier 1, da har du bare en 8-slots bag. Du kan ha denne boka her helt opp til tier 3, tier 4, tier 5, tier 6, tier 7. Ok, så vi enchanter denne baggen med en flask, eller force flask. Da skal vi se hva som har skjedd. Det står ingenting på den, men baggen har doblet seg. Ok, så det vil si 7 ganger 8, enchant, ja. Det blir vel ca. 40 slots da, hvis du regner ut det her. Tier 2 gir 16, tier 3 gir da 24, og så videre og så videre. Så denne baggen kan oppgraderes til en 40 slots bag, og det er veldig, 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 veldig fint. Ok, så vi har noe som heter Fortune Cookies. Skal vi se. Hva skjer når vi spiser den? Oi, Fortune! Steve means lazy in Swedish. Gjør det det? Steve? Steve? Det har jeg litt vanskelighet med å tro. Men ok. Fortune cookie. Skal vi se. Could you pick up a dry... My dry cleaning? Ok. Aner ikke hva det betyr. Vi spiser en til. Read me. I see the lines, but where exactly are the tracks? Ok, jeg forstår ikke disse i det hele tatt. Håper jeg ikke du gjør heller. Kan vi se. Vi lager en pickaxe til. For å se hva vi kan bruke disse her til. Kan vi se. Force pickaxe. Fortune. Som du ser, så har de løkk. Ok. Så løkk må jo være superbra. Det er kanskje det. Det finner vi ut veldig snart. Skal vi se. Halvveis. Som du ser så tar det veldig lang tid. Og den begynner å bruke litt strøm. Nå ser du at den faktisk ikke klarer å fylle opp helt. Men det går helt, helt fint. Det er ikke noe krise. Du har jo ganske stort lager her. Og
Liquid Force er veldig, veldig, veldig bra. Og der hørte vi enchanten var ferdig. Så her har vi en Force Pickaxe med Fortune 3. Nice. Det er en veldig, veldig bra Fortune. Jeg skal ta og kaste bort den der. Skal vi se. Kaste bort de diamantene her. Så skal vi se hvor mange diamanter vi får ut av 10 Dia Ores. Skal vi se. 4, 7, 8, 12, 16, 17, 19, 20, 23, 24. Jeg synes denne Fortune Pickaxen er bedre enn en vanlig Fortune Pickaxe. Vet ikke hvorfor, men jeg synes, jeg har en liten feeling på at den er bedre. Men uansett, det er veldig mange ting som står igjen å vise i Dartcraft, men det er ting som dere fint klarer å finne ut selv når dere har begynt med det her. For eksempel, jeg kan jo demonstrere en ting. Skal vi se, hvis vi tar ut Iron Chestplate, der, og hjelm, bukser og sko, så kan vi kaste ut det her. Ok, jeg skal demonstrere en ting til for dere. Sånn, så kan vi kaste ut det. Da tar vi Force Rodden. Så, hvis du er ute og driver med dungeon eller et eller annet, så finner du en dungeon chest. Og så finner du masse teit loot. Da kan du bare kaste looten på bakken, og så høyreklikker du med Force Rodden. Så vil du decrafte dem. Og du vil få ingotsene i stedet. Og det er en veldig, veldig fin ting. Rett og slett. Så, yes. Ja, men jeg tenker vi kommer til å avslutte her nå. Jeg håper dere har forstått litt mer om enchanting i Dartcraft, og litt diverse andre ting. For eksempel, man kan putte inn, altså du er nødt til å ha en clean en, du kan ikke ha en ferdig enchanta. Nå har ikke jeg noe som ikke er enchanta, jo der. Du er nødt til å ha en helt ny Force Axe. Den kan ha vært brukt, men du er nødt til å ha en helt ny en. Skal vi se, oi, nå har jeg faktisk oppgradert til tier 3. Så da skal vi ta og oppgradere denne her enda en gang. Ok, så man kan bare ha en av gangen. Ja. Som dere ser, så blir alt bedre og bedre jo mer du enchanter i Dartcraft. Og når du har denne her i tier 7, så har du alle åpne. Da kan du begynne å enchante veldig mye. Da kan du ha heat, du kan ha grinding, og du kan ha så mye speed du bare vil, og ting blir helt fantastisk. Så jo mer Dartcraft du bruker, jo bedre blir Dartcraft. Så jeg vil gjerne takke for meg for at du så på videoen. Jeg håper du lærte litt mer om dybden i Dartcraft nå. Det er veldig mye som fortsatt ikke er vist frem, men det klarer dere fint å finne ut selv hvis dere tar og ser litt i neien, for eksempel. At Dartcraft. Så har du masse forskjellige ting her. Innert Core, Soul Wafer, Force Transport Pipe. Det er ting jeg ikke har gått gjennom. Item Card. Det er forskjellige ting jeg ikke har gått gjennom. Men det kommer dere til å finne ut av veldig, veldig enkelt selv. Så tusen takk for at du så på videoen. Trykk gjerne tommel opp, det betyr utrolig mye. Abonner hvis du ikke har gjort det. Følg meg på Twitter og Facebook og Instagram og alt det der. Link er i beskrivelsen. Så snakkes vi, folkens. Yes! Ha det bra!